Jeg er nefrolog, og jeg er så heldig å få lov å presentere vårt prosjekt. Parkinson-nettprosjekt i regi av Helsedirektoratet her på World Parkinson Congress i Kyoto. Dette er et prosjekt som skal fremme pasienter med Parkinson-helsen til pasienter med Parkinson-sykdom. Det å øke både samarbeidet, men også kompetansen av mange forskjellige faggrupper. Vi har startet med ergoterapeuter, fysioterapeuter og logopeder, og skal og har også nå inkludert fra i år av sykepleiere. Om veldig litt så skal jeg fortelle litt mer på den såkalte poster tour, så dette prosjektet har blitt plukket ut for at det får litt ekstra oppmerksomhet, så man kjenner det.